Da er vi klare, gutta. Ok, Gisson, da kjører vi på fra nå. Unnskyld, hvor kjøpte du det Fine Willy-kostymet ditt? Unnskyld, hvor kjøpte du det der Fine Willy-kostymet ditt? Kjøpte hva? Det Find Willy, er det ikke den Find Willy-genseren? Nei, nei. Og det er ikke det? Nei, kjøpte i America mange år. Ja. Det ligner sånn, skjønner du. Så det finnes folk som går med det frivillig? Så det finnes folk som går med det frivillig, altså. Ja, ja. Nei, det er så gammel det. Ja, ja, ja. Skal vi se her. Vil du ha pose? Vil du ha pose? Jeg har sekk. Du har sekk. Pose og sekk? Pose og sekk. $80. Men hvis du sender meg toppløsbilder på Snapchat, skal du få det gratis. Men hvis du sender meg toppløsbilder på Snapchat, så får du det gratis neste gang. Hva sa du? Hvis du sender toppløsbilder på Snapchat til meg, så får du det gratis neste gang. Jeg tar det som et nei. Jeg tar det som et ja. 141, da. Skal du ha en pose? En rød prins også, takk. Og en pose. En pose til, Kristian. Gi en pose til. Skal vi se, du skal ha en rød prins, Mil? En rød prins, ja. 20, takk. Og så en pose til. Så skal du få en pose til, her, du. Takk skal du ha. Så en pose til. Fikk du på? Ja, du. Ja, okay. Ja, veldig. En til. Ny, nei, du behøver ikke så mange, men du skal få en til for det. Skal vi se. Sånn. 240 lander vi på da. Ta, kast tre poser bare bort der. Ta en sånn neve med poser og bare kast bort. Ja, takk skal du ha. Bare sleng det bort i lufta, liksom. Nei. En til. Sånn. Du frikoster, ja. Skal vi se her. Kontant. 160 tilbake. Og en pose. Sånn. Her, vær så god. Kvitteringen, vil du ha den? Takk. En pose. Den trenger du ikke. Ok, du trenger ikke kvitteringen. Pose vil jeg ha. Hva var greit med posen? Så. Og tre poser. Og tre poser. Kryss! Og fortsett. Frys! Du frøs jo også, ja. Fortsett. Og tre. Sånn. Frys! Og greit. Nå kan fortsette. Plomma her. 20 grad! 20 grad! I tillegg har vi en innsamling her i dag. Leger uten intimgrenser. Så jeg vet ikke om du har lyst til å donere til dem. Mykje det samme. Det har en hvorfor jobb å gjøre. Du, det er sant. Det har vi. Det er alt for mange leger som har intimgrenser. Så vi ønsker å rette på det. Tusen takk for ditt bidrag. Jeg har kjøpt noen tomater som ikke var helt i form. Så i går så kanskje du kunne tatt det på andre plass. Apropos ikke i form, her er du. Apropos ikke i form, her er du. Ja. Det er ikke jødestjerne. Du har her, på brystkassa. Stjerne, sikkert. Ah, ok, det er riktig. Du så ikke helt, du ser jo ikke jødisk ut. Nei, for du ser jo ikke jødisk ut. Da det... Du har jødisk preg på nesa di, da, men du har litt jødenese, da. Det må jeg si. Jeg sa, du har litt jødenese, da. Skrik alt du sier. Høyt! Høyt! Det var alt! Tar du på kort? Vil du ha pose, eller? Nei. Kvittering, da. Kvittering vil du ha? Ja. Ta bildene av mobilen, Kristian. Ta fram mobilen, ta bildene.
Hvorfor tar du bildet av meg? Ikke svar, ikke svar, ikke svar. Hvorfor tok du bildet av deg? Pose? Jeg tok ikke bildet av deg. Sjekket melding. Jeg tok ikke bildet av deg. Sjekket melding. 293 er kom. Oi, vi har med en ekspert her. Jobber jeg. Si det, ja. 293. Sånn. 710. 0. Han her er fin og hysj på Kristian. Gjør det noe for deg. Er det en ting jeg hater, så er det besserwissere. Er det en ting jeg hater, så er det besserwissere. Sorry. Ikke kom og si hvordan jeg skal jobbe med. Ikke kom og si hvordan jeg skal gjøre min jobb. Det er en grunn til at du fikk sparken herfra. Det er en grunn til at du fikk sparken herfra, for å si det sånn. Ok, dere må stikke noe sånn med sjefen. Kan ikke bare si Nei, det er klart. Siste du får herfra.